Vi har lært å håndtere decimal komma som noe herk. Vi bør helst bruke decimal punktum, men vi kan bruke den str for å konvertere et tall med decimal komma til et tall med decimal punktum. Og SQL takler kun decimal punktum. Problemet i SQL, og når vi leser fra tekstfil, det er at komma er en separator. Og når vi sier at komma er et decimalkomma på norsk, så greit nok, komma er da decimalkomma, alle utskrift av decimaltall blir med komma, men komma er fortsatt også en separator, og har du både decimaler og separatorer i samme fil, så får du problemer. Og så punkt 3, så har vi lært en strategi for å lese fortløpende gjennom en fil, og la neste hendelse trigge lagringen av forrige hendelsen. Det er veldig viktig, det der kommer igjen i mange sammenhenger. Og husk på alt jeg snakker om nå, det her er praktisk programmering, det er sånn programmering når du lager program for industrien, så det er sånne ting som det her du bruker hele tiden. Akkurat den strategien jeg brukte her, på dette programmet, den bruker jeg om igjen, mange ganger. Du leser en fil, du får et ny, i vårt tilfelle et nytt postnummer, så summerer du opp masse beløp, og så skjer det en ny hendelse, og da må du lage den forrige. Hvis jeg går inn i mine program, så finner du sånn overalt, akkurat den samme type tingen. Så poenget, vi bruker det her på helt enkle eksempler, men det gjør at dere senere kan også bruke det på litt mer komplekse eksempler. Så da er det mer spørsmål. Da har vi altså løst eksamensoppgave, den første oppgaven på eksamen. Nå er det jo ganske tidlig i kurset, så når dere kommer til desember, så blir det nok litt enklere å løse de. Men det her er en helt typisk oppgave. Jeg skal nesten garantere at dere får en helt liggende oppgave til eksamen. Så det her må dere kunne. Hvis dere ikke lærer det her, så er det ingen viss å gå opp til eksamen. Ja? Ja. Så blir jo den stien litt annerledes. Yes. Men det går helt... C, colon, user... Det er ikke noe problem. Så her, hvis jeg tar den filen bort sånn, og da ser jeg på desktopen, og så er det her sånn tosket Windows der. Copy address. Ja, copy address as text, så fint ut. Så må jeg inn i programmet mitt, og den var fortsatt lå ute i hytta heiti her. Nei, computer, hva får vi gjøre her hver gang? I en kurs. Altså, gjennom hele kurset kommer jeg til å snakke dritt om nye versjoner fra Word. Jeg kan få tillate det. Desktop. Jeg tror det skulle gå bra. Men det er bare en måte å finne ut på. Ja, file not form, det er den desktop. Jeg søker uten noe da. Likte ikke det heller. Det er litt avhengig av det. Det gikk jo fint med din desktop der nede, men skal vi se, nå ligger han på... Hvis det er desktop da? Jo, det er akkurat det. Begynte, altså, det her er igjen sånn... Du må starte på root. Nå må du bare høyreklikke på fila og egenskaper finne med stil. Ja. Users Olsen desktop. Det må jo være den da.
Det høres bedre ut. Da vet du. Ja, da fant han. Så det beste var egentlig ikke bruke den linken jeg brukte, men heller altså gjøre sånn som du foreslo her. Så det går fint. Ja. Da skal vi se, vi har halvtime. Jeg tenkte jeg skulle begynne med noe nytt. Og skal vi se, computer, kursinfo, en kurs, 151, oppgaver, kryptering. Vi skal kode et dokument, slik at det blir uleselig for de som ikke har koden. Og som det står her, så skal vi velge en enkel krypteringsalgoritme. Så utgangspunkt, vi har en fil der vi har et dokument. Etter filen, etter kryptering, skal filen være uleselig. Men selvfølgelig så må de som har koden kunne dekode dokumentet slik at det igjen blir lesbart. Det er veldig mange måter å kode på. Felles for alle er at NSA knekker hele skiten, for de legger inn sånne bakdører i alle kodealgoritmer. Kryptering har fått et litt dårlig ord på seg. Altså, alle sier de må kryptere for å hindre at dataene blir lest av uvedkommende. Men så viser jeg at uvedkommende sitter med ganske mye makt når det gjelder å være med på å utvikle disse her krypteringsalgoritmene. Men jeg vet hva jeg vil gjøre hvis jeg var redd for å bli overvåket av National Security Agency, CIA eller KGB. Jeg vil lage en hel haug med filer på min topphemmelige site, bare med tilfeldige tall. Og så kan de sitte der og forsøke å bruke datamaskinressurser på å finne noe fornuftig ut av de der filene som bare er tilfeldige tall. Julius Caesar, han hadde et hjul. Og det hjulet hadde et ytre alfabet, A, B, C. Og så hadde det et indre alfabet, A, B, C. Så det han gjorde er at han tok alle C-er og erstattet det med A, alle D-er erstattet med B-er, og så videre. Og så hadde han da en, kunne fortelle folk hva som er posisjon. Så han erstattet en bokstav med en annen bokstav. Hvorfor er det her en dystet krypteringsalgoritme? Jo, fordi at enhver bokstav blir erstattet med en annen bokstav. Så alle ene til Julius Caesar blir erstattet med B-er. Men så vet vi at E er den bokstaven som forekommer oftest. Så hvis B er den bokstaven som forekommer oftest i det krypterte materialet, så kan vi regne med det sikkert den er. Og så kan vi jobbe oss på den måten der. Og med datamaskinen så kan vi kryptere veldig fort, men vi kan også dekryptere veldig fort. Men det kan jo selvfølgelig hende at ingen, hverken NSA eller CIA eller noen, tror at du er så kurka dum at du bruker en så dum algoritme, at ingen prøver det der. Så det kan jo hende. Men altså, Caesar levde for mer enn 2000 år siden, så vi får akseptere at han var tidlig ute. Hadde altså hjul med alfabet, og så vi forenkler og starter en bokstav med en som kommer n plasser lenger nede i asketabellen. Så n blir koden vår. Hvis n er lik 0, da er det ingen kryptering. Hvis n er lik 1, så er alle a-er blitt b-er, alle c-er blitt d-er, og så videre. Hvis n er lik 2, så er a-ene blitt c-er. Sånn, så flytter du to plasser ned. Vi skal lage den her. Vi skal ha oppi den forskyvningen 2, 3, 4, 5 plasser. Ha en krypterknapp og en dekrypterknapp. Hvis vi forskyver for mye, nå har vi en ASCII-tabell, sant? Og inni en ASCII-tabell så er alle bokstavene, små og store bokstaver, og så kommer masse spesialtegn. Så hvis vi forskyver for mye, så kan vi komme inn i spesialtegn som apostrofer og sånne ting. Og da kan vi få problemer med SQL vår. For apostrof bruker vi jo for å sette sammen stringer, og hvis det er apostrof inni stringene, så sier SQL, oi, her stopper stringen midt inni, så det vil ikke gå bra.
Så vi må begrense forskyvningen. Men det, vi skal jo ikke lage et verktøy, vi skal bare lage en test. Ja, da går jeg inn i den her. Her har vi et dokument. Et eller annet sånn WikiLeaks-dokument. Som er topphemmelig. Det amerikanerne ikke gjorde var at de krypterte ikke disse dokumentene. Det var jo ganske dumt av de da. Og vi skal lage den Caesar-kryptering, men her er det en ferdig algoritme, så jeg tenkte jeg skulle lage den fra starten av. Da går vi opp Create, Form Design, her. Så vi skulle ha et felt som sa forskyvning. Eller egentlig så skulle det vel hete kode, hva vi finner ut. Kode. Og det er egentlig forskyvningen. Og så skal vi ha en knapp som heter krypter. Og så skal vi ha en knapp som sier dekrypter. Og den kaller vi komkrypter. Og den kaller vi komdekrypter. Ok, så vi lager denne her først. Event, klikk, klikk, inn dit, så langt. Vi må i hvert fall ha en sånn stringsetning. Vi må ha et standardsett, for vi skal lese fra en tabell. Recordsett. Vi ser hvordan det dokumentet ser ut da. Og strukturen på den filen, tekstlinje, ok? Det heter. Ja. Det er standardsett. Her sier vi current db, men ikke execute system. Nå er det open record set. En annen kommando. Og nå programmerer jeg uten å tenke, for det her har vi gjort så mange ganger før. Do while not end of file. Vi har en linje med tekst. Ok. Det vi gjør nå. Jeg tror den heter tekstlinje. Jeg ønsker nå å gå gjennom den tekstlinjen. Og så erstatter alle bokstavene med bokstaver som ligger litt lenger ut i alfabetet. Ok, for å gå gjennom en tekstlinje. For i lik 1 til. Og så er det noen som heter len, og det gir oss lengden på denne her. Ikke dumt. Og hva skal jeg gjøre nå? Jo, nå skal jeg ta ut et tegn fra linjen. Skal vi se, vi kan kalle det tegnet for character. Og det er flere måter å ta det ut. Vi kan ta det ut ved hjelp av left. Nei. Vi må bruke mid. Mid. String. Tekstlinje. Hopper jeg. Start er i. Lengden er 1. Ha. Da har jeg tatt ut et tegn. Og så skal jeg
erstatte det her med et tegn som er lenger nede i tabellen. Da sier jeg ASCII av dette tegnet pluss, nå har jeg glemt hva jeg kalte det her for noe, kode, tekstkode. Da tar jeg ASCII til tegnet, la oss si det var en A da, da vet vi at ASCII til en A er 65, legger til, si det var 2 da, da får vi 67, og så må vi omgi det her til en tegn igjen. Tegnet for 67 er en C. Så nå tok vi inn en A her, og omgjort det til en C. Og så skal vi legge det her inn i en string, ny linje, er lik ny linje pluss, eller vi kan bruke og her, dette tegnet. Og så bør vi sette ny linje til 0 her for sikker skyld. Til blank. Ok, hva har jeg gjort her nå? Next i. Jeg leser en tekstlinje fra filen med fornuftig tekst. Jeg tar ut ett og ett tegn. Tegn nummer 1, 2, 3, 4, 5. Jeg omgjør det tegnet til sin ASCII-verdi, legger til denne der kodeverdien, som er 2, 3, 4 og så videre, og lager tilbake til et nytt tegn som jeg legger inn i den nye linjen. Så var spørsmålet. Vi skal nå erstatte den opprinnelige tekstlinjen med denne her nye linjen. Og da kan jeg skrive edit. Det betyr, nå får jeg lov å gjøre endringer i det datasettet jeg jobber med. Og så sier jeg at tekstlinje skal være lik ny linje. Og så må jeg si update, oppdater tabell. Og så vil jeg flytte til neste. Og da har jeg kommet til loop. Og så må jeg lukke hele skiten. Envid. Ok. Da lærte dere noe nytt. Edit. Update. Når du er inne i et datasett, så har du normalt bare tillatelse til å lese det datasettet. Men sier du edit, rediger, så får du lov å redigere det. Og jeg sier at tekstlinjen skal få ny verdi, og så sier jeg update. Så må jeg deklarere alt oppi her. Dim, ny linje, string, ch, string, og så har vi dim, is, integer, så nå blir det en option explicit inn automatisk, fordi jeg sa at jeg ville ha variable declaration. Skal vi forsøke å debugge det her? Rett som alltid. Ok, nå har vi laget krypteringsalgoritmen vår. Ok, vi gjør det enkelt. Vi sier vi skal få skivning på 1. A, B, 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 C, C, B, D, A. Dokument med K, vet du det. Nå må jeg selvfølgelig kjøre den om igjen, for jeg rettet jo der oppe. Ha. Tekstlinje. Ja. Vi har noen blanke linjer inni her. Det må vi passe oss for.
gjør ikke det her. Ja. Det er akkurat dette her jeg vil ha. Altså, han gav feilmening her fordi tekstlinjen var null. Men så sier jeg, hvis tekstlinjen er forskjellig fra null, da gjør jeg det her. Så her legger jeg inn en blank linje hvis den var null, og det er jo riktig. Sånn. Save denne versjonen her. Så der, ja. Kryptert dokument. Så vi fikk det til. Hva gjør vi? Vi henter all teksten fra dokument. Vi åpner et datasett. Vi går gjennom hele datasettet, alle linjene. Vi setter ny linje til blank. Hvis den inngående linjen er null, så gjør vi ingenting. Men hvis den er forskjellig fra null, så går vi fra 1 til lengden på den, gjennom hvert tegn bortover på linjen. Så tar jeg ut bokstaven nummer i, en, første gang bokstav 1, andre gang bokstav 2, og så videre. Så omgjør jeg den til en ASCII-verdi, så hvis det var en A, så blir det 65, så legger jeg til koden min, som var 1 i mitt tilfelle, og får 66. Det omgjør jeg til en bokstav, altså til B, som jeg legger inn her. Så legger jeg inn B-en i den nye linjen. Når jeg har gjort det, så sier jeg, nå vil jeg editere datasettet. Jeg sier at den tekstlinjen skal erstattes med den krypterte linjen her. Oppdaterer, gå til neste linje. Ok, men det er jo ingen viss å kryptere hvis du ikke klarer å dekryptere, så vi må lage dekryptering. Hva er forskjell på kryptering og dekryptering? Jo, den eneste forskjell er at her la jeg til tekstkoden. Jeg omgjør A til B. Når jeg skal dekryptere, skal jeg omgjør B til A, så jeg skal trekke fra den. Så jeg kan jo lage en kom-dekrypter som ligner identisk til denne. Vi kan gjøre det først, og så skal vi etterpå gjøre noe smart, hvis vi får tid. Så jeg tar den der, Ctrl-C, tilbake til mitt vakre program. Skal vi se, jeg skal ha... Helt likt, men der jeg føler til en, og omgjør A til B, jeg skal nå omgjøre B til A. Da vet du, har vi alt vi trenger. Skjer det ingenting? Jo da. Dokumentet er nå blitt lesbart igjen. Så nå er dokument lesbart. Trykker vi. Nå kan vi kryptere med 3. Da har vi fått et ulesbart dokument. Dekrypter. Tilbake der vi var. Vi må passe på å dekryptere med samme kode som vi krypterte. Men som jeg sa, her har vi kom-dekrypter og kom-krypter som er helt like. Da har jeg et bedre forslag. Jeg tar alt det her, hele skiten,
så lager jeg meg en private sub coding så sletter jeg alt det her. Bare tøvete. Og alt det her. Hva har jeg gjort? Jo, jeg har laget en private sub, en prosedyre. Det her er en høy setninger som har et navn. Akkurat som denne her private sub her. Men så gjør jeg noe smart. Her sier jeg call. Hva heter den der? Den heter coding. Dekrypter minus teksttillegg. Nei, tekstkode heter den. Ok, hva skjer her? Hvis du skal kryptere, så kaller jeg denne kodingen og oppgir tekstkode som parameter. Så sier det var nå, siste gang var det 2 vi brukte, eller 3, husker ikke jeg. Den går inn som parameter. Da blir kontroll overført her til det som heter koding her. Så må vi bare passe på at den skal endres til kode. Sånn. Og her gjør vi akkurat samme som vi gjør det. Og vi trekker, vi skal legge til en kode. 1, 2, 3. Og når vi dekrypterer, skal vi gjøre akkurat det samme, men nå skal vi trekke fra en kode, altså oppgir vi negativ kode. Så hvis vi ser på programmet vårt nå, jeg skal kjøre det her etterpå. Bare passe på, dokumentet er nå i ikke-kryptert form. Hvis jeg sier krypter, da er det kryptert. Veldig bra. Hvis jeg sier dekrypter, vi kunne kanskje hatt en melding, så sa vi var ferdig, så er vi tilbake der vi var. Hva som skjer inni denne her, koden her? Vi tar krypter først. Men vi kan jo si ok, krypter. Her har vi altså innført en sub som heter koding. Parameteren er 3. Se hva som skjer når jeg trykker F8 nå. Vi kommer opp hit. Parameteren kode har fått verdien 3. Så går vi inn hit, så gjør vi alt det vi gjorde i sted. Det eneste er at der hentet vi frem tekstkode, nå hentet vi frem kode. Legger til 3 til alle bokstaver. Akkurat det vi vil gjøre. Oppdaterer filen. Kjører gjennom hele filen. Ja, her er ny en. Den er jo ganske stor. Hvordan skal jeg komme ut av denne her nå da? Skal jeg kjøre om igjen på den gule? Jeg trykker F8 en million ganger. Men det er ganske... Det kommer til å ta en halvtimes tid. Jeg kan trykke Ctrl pluss Shift pluss F8. Ut av sub. Altså, Ctrl Shift F8. Da kommer vi ut. Så nå har vi gjort noe helt nytt. Vi har innført en prosedyre inni programmet vårt. Og i det ene tilfellet så kaller vi den med en positiv verdi, og i det andre tilfellet med negativ verdi. For det var jo eneste forskjell mellom koding og mellom kryptering og dekryptering, det var at her trakk vi fra en verdi, her omgjør vi BA tilbake til AA, her omgir vi A til B. Så nå funker det her.
legger det ut på nettet med min siste versjon. Altså under den kryptering så ligger da form 1 som den nye vi lager. Vi kan jo gi ned med den til noe fornuftig. Ja. Det er yes. Og da har vi forlatt dette her i... Haha! Det er problemet vi krypterer. Skal vi se... Husker dere hva vi hadde som siste verdi? Var det 3? Ja, vi fikk det tilbake til opprinnelig form. Hvis du har glemt hva som kode du hadde når du krypterte, så finner du aldri tilbake igjen. Men som sagt... Dette her er en ganske shaky krypteringsalgoritme. Det er sånn man kunne bruke speideren, men holder nok ikke ellers. For det er veldig lett å dekryptere det her. Det er vanskelig å lage gode krypteringsalgoritmer. Jeg var på NTNU, så hadde SINTEF laget en krypteringsalgoritme. Og så var jeg øvingslærer i et programmeringskurs. Og så utlovet jeg en flaske god vin til den som klarte å knekke den. Og i samarbeid så klarte vi å knekke den krypteringsalgoritmen til SINTEF. Det du gjør er at du de hadde brukt det som det ligger et eksempel på det her ute da, med avansert kryptering. Men der i stedet for å omgjøre en A til en B eller til en C, sånn som vi gjorde med Cæsar, så tar du A-en og så kjører du gjennom en formel, så får du ut et eller annet tilfeldig tall. Så du bruker en litt mer avansert formel. Men den måten vi knekte på, det er at vi visste jo at det var tekst i den filen. Og med å bare bruke datamaskinen, så fant vi ut at det formelet der måtte bestå av de og de verdiene. Og så når du kjørte på det her, så fant du plutselig at dette må være en A. Og når du løste det, så kunne du løse mer og mer, plutselig hadde vi hele teksten. Så kryptering er ikke enkelt, og man ser også nå da at selv de mer avanserte algoritmene lar seg knekke. Fordi at du har altså datamaskinen til å kode, men du har også datamaskinen til å dekode. Men vi har nå i hvert fall vist her hvordan vi gjør det, og her har vi innført enda en ny ting, og det var den subben vi laget. Sånne subber, hvis jeg sa call koding, så overførte han kontrollen til subben koding, og så kjørte han de setningene der. Det som var det smarte her, var at vi hadde en parameter. Så i ene tilfelle sa vi til VBA, kjør koding med verdien 3. I neste tilfelle sa vi, kjør koding med verdien minus 3. Så sånne subber gjør det mulig for oss å lage veldig effektive program. Så alt som er felles, forsøker vi å dytte ut i sånne subber. Men vi har jo brukt det før, for når du tar en klikk-event, så får du generert en sub, sant? Så private sub, sant? Krypterer klikk. Så vi har jo laget subber før, bare at nå har vi laget, bevisst laget en sånn sub selv. Yes, da har vi brukt dagen. Igjen, jeg legger det ut på nett, og jeg vil anbefale dere også å jobbe med det her, og forsøke å kjøre det i debuggingsmodus. Og sånn som noen av dere gjør, fikse litt på programmet, gjør litt endringer, det er veldig lurt. Og har dere problem, så kom og spør. Så jeg legger linker til det her på nettsiden vår. Og så husk at dere er på denne IBE-151-distribusjonslisten. Ja, det som står på nettsiden. For jeg sender mailer til IBE-151 hvis det er endringer i forelesning og sånne ting. Jeg bruker også Facebook, men i mail så er det offisielle kontaktplaten. Men jeg har endret e-postadressen. Bare legg inn på nytt igjen. Jeg har prøvd i går, men det var masse feilinger, men kan jeg snakke med IT her nede? Nei, hva gjorde du når du gikk inn i... Hva faen, jeg har et møte om 5 minutter siden. Nei, du bare... Jeg var vel her
Ja, det var et eller annet. Der. Der, ja. Det var der jeg var. Klikk. Og så. Og du velger IB151. Der, ja. Og så skal jeg bare skrive en ny adresse her, da. Ja. Jeg har fått et, jeg tror han har en mix av flere. Ja, det kan godt hende. Ja, men nå tror jeg, nå skal du få en mail, du, som sier at du er påmeldt. Ja. Mm. Hvis ikke, så kan vi ta det i morgen. Kanskje jeg skal skru av den. Ny variant. Glemt å skru av.